hatt du veldig mye fantasi når du var liten, da du ikke alene. Da du kanskje akkurat som Vilma, fantasidilla, av Abby Hanlon. Vilma blir kalt for vimsa av søskene sine, fordi hun vimser litt rundt, og så hun kanskje litt barnslig, men så hun minst også da, så det kanskje ikke så rart at hun fortsatt tror på monstre, og liker å leke rare ting, og at bestevennen et monster som bare hun kan se, som heter Mari. Dette en veldig morsom, sprudlende bok, med masse gøye tegninger, som passer for alle som liker å ha det gøy, som liker å ha, som har fantasi, og rett og slett liker å lese. Kanskje for de minste denne gangen.